har tre olika tillnärmningar på detta. Det ena är det som jag kallar för ett biologiskt perspektiv. Då spör jag, vad är det egentligen som sker i hjärnan när detta fenomen förekommer? Det andra är ett psykologiskt perspektiv. Varför gör vi de valgen som vi gör i livet? Och det tredje är det sociokulturella perspektivet. Vad betyder de yttre rammevillkoren som vi lever med för utvecklingen av rusmiljön? Det är lite av det vi fick i förra presentationen. Vad betyder miljöbetingelsen? För att svara på detta, eller för att försöka svara på detta, så är det två utgångspunkter. Och det första utgångspunktet är arv och miljö. Det är de två komponenterna som bestämmer personligheten vår. Arven, det är så vår genetiska arv, de genen som vi får när vi blir ett foster. Det rara det är att i cellerna våra så finns de samma genen. Det finns de samma genen i hudceller, i benceller, i nerveceller, i blodceller. Alla cellerna, alla cellkärnor har nöjaktigt de samma genen. Och det är väldigt rart att tänka på. Att någon celler blir till muskelceller, och någon blir till nerveceller, och någon blir till hudceller. De är akkurat likadana i cellkärnan. Akkurat likadana. Men de är väldigt olika och de har väldigt olika funktion. Så det är på en måte utgångspunktet vårt. Vi får vårt genetiska arv och vi kan inte göra något med det. Vi har det hela livet. Men alla personer lever i olika miljöer. Ja, det som jag skulle säga här, det är att den genetiska arven, den är helt unik för vart människa, bortsett från eniga tvillingar. De har den samma genetiska kompositionen, men alla andra är olika. Och så har vi miljö som är utanför. Och ingen lever på samma ställe till samma tid. Och två människor utsätts inte för akkurat det samma genom hela livet. Det går inte an. Heller inte eniga tvillingar utsätts för de samma upplevelserna. Och i den här presentationen så ska du lägga märke till att begreppet upplevelse har väldigt stor betydning för oss. Upplevelse. Men våra upplevelser i olika situationer till olika tider i livet, de är variabel och de är unika för varje människa. Och upplevelsen våra bidrar till att forma oss. Till att vi blir det vi blir. Men så har vi genen som ligger i bunden. Så gör så att vi trots allt har någon förutsättningar för att vi kan inte bli annorlunda än vi blir. Vi kan träna och få en större muskel. Men vi har genom den här muskeln. Så för enkelte ting kan miljöpåvirkningar, kan träningar ändra oss. Men vi kan inte träna oss till att bli högre. För då skulle jag ha varit mycket högre än jag. Men jag kan inte träna till att bli högre. Och jag kan inte träna eller göra något för att få mer hår. Jag kan inte. Det är många ting som är förutsatt, men jag kan inte göra. Men enkla ting kan jag göra med. Jag kan för exempel få en annan uppfattning. Jag kan lära mig till icke att bruka begreppet rusmissbruk. Det kan jag lära mig. Andra utgångspunkten, det är alla kroppsliga funktioner, friska och psykoprocesser, har ett biologiskt substrat. Alltså, vi kunde inte ha smärta hvis vi inte hade något att ha smärta från. Smerten må skrive seg fra en prosess i en eller annen biologisk struktur. Altså, alle funksjoner har et biologisk substrat. Avhengigheten, den har også et biologisk substrat. Vi kan spørre oss, hvor sitter avhengigheten? Sitter den i negler? Sitter den i håret? Sitter den i muskulaturen? Eller sitter den i sentralnervensystemet? Svaret er ja, den gjør det. Den kan ikke sitte. Och det är många faktorer som påverkar centralnervsystemet. Det såg vi i den förra presentationen. Bland annat rytmen. Och i den förra presentationen så stod det att vi hade 100 miljarder nervceller. Det har vi antagligen inte. Vi har mer närmare 85 miljarder. Men det är tal som är stort nog. Och här är bilden av en nervcell. Och den är ganska komplex i sin uppbyggnad. Och den står alla dessa 85 miljarder nerveceller, de står i kontakt med flera tusen andra nerveceller. Flera tusen. Antagligen står de i kontakt med 60-70 tusen andra nerveceller.
Og den, alle disse kontaktpunktene mellom nerveceller, det gir jo grunnlaget for et utrolig komplekst nettverk. Utrolig komplekst nettverk. Og når jeg kjenner lukt, når jeg kjenner smak, hvis det får en ubehagelig opplevelse, hvis det blir nervøs av å stå her, eller et eller annet, alle disse opplevelsene, de kommer til meg ved at det skjer prosesser i sentralnervesystemet. Ingen andre sted. Så til opplevelser, som jeg sa, hadde en viktig plass i denne presentasjonen. En opplevelse karakteriseres av de stimuli som kommer til hjernen via syn, lukt, smak, hørsel og berøring i en gitt situasjon. I en gitt situasjon. Og etter at hjernen har bearbeidet innkommende stimuli, så iverksetter hjernen en respons ved at det sendes utgående stimuli til ulike effektororganer, for eksempel til muskulatur, eller til en kjertel, til en svettekjertel. Når jeg opplever noe ubehagelig, så får jeg det opplevelsen, og hvis det ubehagelig nok, så begynner det å svette. Det et uttrykk for at hjernen sender stimuli til svettekjertelen innen smak til verden. Så, og inngående stimuli og iverksatte responser, dem evaluerer vi hele tiden. Jeg tar her et eksempel. Vi hører brøl av en løve, men vi på kino, og vi skjønner umiddelbart, det ikke så farlig. Og vi hører brøl av en løve når vi i jungelen alene. Vi tolker det ganske forskjellig. Vi hører det samme brølet, til ulike tider i ulike situasjoner. Og vi tolker samme stimuli veldig forskjellig. Og hvis vi venter en ubehagelig opplevelse, så får vi en helt annen fornemmelse enn hvis vi forventer en behagelig opplevelse. Helt annen fornemmelse. Dette er altså betinget i prosessen som skjer i sentralnervesystemet. Og her har jeg gjort en enkel illustrasjon der vi har en nervecelle som har kontakt med en annen nervecelle. Men denne nervecellen den har også kontakt med to andre nerveceller som sender inn impulser til denne nervecellen. Og summen av impulsene som denne nervecellen mottar, det er avgjørende for hva slags impulser denne skal sende videre. Og hva slags impuls denne nervecellen skal videreformidle i dette systemet. Og de innkommende impulsene, de kan vi karakterisere på to ulike måter, nemlig hemmende impulser og stimulerende impulser. Og summen av hemmende impulser og stimulerende impulser, det er avgjørende for om den cellen sender noe videre. Og hvis vi påvirker dette systemet, ja, så får vi endring i systemet. Da får vi endring i impulsgenereringen i hjernen. Når vi ser noe, når vi hører noe, i det hele tatt, når vi opplever noe, så tilflyter oss mange typer impulser. Og disse impulsene, de, eller opplevelsene, de lagres i hjernen vår. Og de lagres i hjernen vår, og de forandrer hjernen vår. De må forandre hjernen vår. Dere er ikke i stand til å fortelle om en hendelse som dere kommer til å oppleve i morgen. I dag kan ikke dere fortelle om en hendelse som dere opplever i morgen. Det går ikke an. Hvorfor går ikke det an? Man kan jo lure på hvorfor går ikke det an. Nei, han er ikke lagret hjernen. Men om en hendelse som dere hadde på turen hit i dag, det kan dere kanskje fortelle. Eller noe dere opplevde i går. Men forleden dag, så kunne dere ikke fortelle om noe som dere opplevde i går. For informasjonen om det dere har opplevd, det var ikke lagret av hjernen deres forlender. Ikke det dere opplevde i går. Hvis vi har en datamaskin, hvis vi har en harddisk på en datamaskin, og den harddisken er helt ren, vi har ingen bilder på den, vi har ingen tekstfiler, vi har ingenting på den andre operativsystemet, ja, da kan ikke jeg ta fram bilder på skjermen på datamaskinen og se på de bildene. Men så laster jeg inn noen bilder i datamaskinen på harddisken. Da kan jeg ta meg frem og se på den. Da er harddisken endret. Da ligger der informasjon om bilder. Der ligger noen endringer i harddisken som er bærer av den informasjonen som skal til for at jeg skal kunne ta frem bilder og se på den. Når dere har opplevd noe, så har det skjedd noen endringer i hjernen deres.
Og disse endringene, de bærer av informasjonen I det dere opplevde. Ellers så kunne dere ikke fortelle. Og disse endringene, de vet vi I dag ikke hva de består I. Vi vet ikke. Men vi vet at kontaktpunktene mellom nerveceller, som kalles for synapser, det kontaktpunkter der nervene ikke berører hverandre. Det et spalte mellom nervene, det et væskeskikt mellom nervene. De står ikke I direkte kontakt. Og når det kommer et signal I en nerve, så skilles det ut signalsubstanser, det skilles ut molekyler. Og disse molekylene kommer inn I dette væskeskiktet. Og så forbinder den seg, så akkurat som en nøkkel går inn I en låseslisse. Når nøkkelen kommer inn I låseslisse, da kan nøkkelen vris rundt, og døra kan åpnes. Da skjer det noe. Men så lenge nøkkelen ikke låseslisse, så nytter det ikke å ha nøkkelen der. Vi kan ikke åpne døra, selv om nøkkelen at med. Man kommer til sin mottakerstasjon, til reseptet, og da kan nøkkelen gjøre det. Sånn det med signalmolekylene. De skilles ut, og så binder de seg til en mottakerstasjon, og så skjer det noe I den mottakeren som får det signalsubstansen. Og sannsynligvis så dannes det I hele livet når hjernen vår utvikles, og etter at han tilsynelatende slutter å utvikle seg, så dannes det hele tiden nye kontaktpunkter. Og så skjer det antagelig endringer I store molekyler, komplekse molekylstrukturer, innvendig I nevronene. Og disse endringene, disse nye kontaktpunktene og endringene I molekylene, de antagelig bærer av informasjonen I det vi har opplevd. Så ligger det lagret der. Og så kan vi, og så når det sier, ja vi elsker dette, så vet alle neste ordet. For å prøve det, det ligger lagret. Og hvis vi har fått en sterk og ubehagelig opplevelse, så ligger han lagret der. Han har forandret hjernen vår, opplevelsen har forandret hjernen vår. Og noen soldater som kommer hjem fra krigen, og har fått PTSD, de blir syke for resten av livet. Hvorfor I all verden blir vi syk av opplevelsen? Til synd at vi blir syk av det. Så syk at vi arbeidsuføre. Og enkelte, de blir ikke friske, uansett hva slags terapi vi gjør. Derfor blir syk, enkelt. Enkelte som blir utsatt for feil opplevelser I barndommen sin, blir syk for resten av livet. Og det opplevelsen som gjør dem syk. Opplevelsen av det som skjedde. En opplevelse har mange dimensjoner. Den har for eksempel en varighet. Blir du utsatt for det ubehagelige I ett sekund, og du skremt I ett sekund, eller du skremt en hel dag, blir du tatt til fange og torturert, og du fikk beskjed, vi skal drepe deg. Var du I fange I 3 uker, eller var du fanget I 2 minutter? Gjør det forskjell, sannsynligvis. Intensiteten I opplevelsen. Hvis det blir torturert, så blir stukket litt grann med knappen av. Eller hvis det blir revet neglene av. Det litt forskjell. Litt. Og noen ganger så sier vi, jeg skjønte det kom til å skje. Jeg skjønte det. Og andre ganger så sier vi, vet du, det skjedde helt out of the blue. Og hvis det skjer, hvis vi utsettes for en opplevelse som vi forventet skulle skje, så blir vi mindre forbøst enn hvis det plutselig skjedde. Åh, det har aldri tenkt meg. Da gjør det så mye større inntrykk. Opplevelsen har mange kvaliteter. Og vi kan tilordne opplevelsen vår etter, var dette en behagelig opplevelse, eller var det en ubehagelig? Så jeg sier at opplevelsens dimensjoner har betydning for hvordan opplevelsen påvirkes. Og opplevelsene som vi har gjennom livet, det jo våre erfaringer. Til hver tid så får vi nye erfaringer. De lagres I erfaringsbanken vår. Hvis jeg kom til djungelen og møtte den samme løva som jeg hørte skrek for opp til I sted, Og så var hun så heldig at den løven spiste meg ikke. Hun kom egentlig ikke nær, men hun forsøkte en gang ikke å spise meg, men jeg var ganske redd for at hun skulle forsøke å spise meg.
Men så upplevde jag att jag kom igen. Så jag reste tillbaka till djungeln. Så mötte jag också i löva dag. Kanske jag var lite mindre rädd. Är lyden borta? Är det lyd? Ja. Ja. Okej. Okay. Andra gången så var jag kanske lite mindre. Men visst är det att jag for ut i djungeln 10 gånger och upplevde att löva brölte och kom emot mig. Men hon spiste mig inte de 9 första gången. Då tänkte jag, jag är slett inte säker att hon spiste mig 10 gånger. Så jag blev mindre rädd. Erfaringen min tillsa att det var mindre farligt än det jag trodde första gången. Men det var akkurat samma upplevelse. Men jag fortolkade upplevelsen annorlunda. Så erfaringsbanken vår, den är ju skräckligt viktig för hur vi ska förtolka upplevelsen. Och när vi lever livet vår så spör vi oss, vad är motivationen för att göra det vi gör? Och har vi egentligen motivation nog till att føle att vi har det bra i livet? Vanligtvis så är motivationen vår för sånt som vi lever tillräckligt till att fortsätta att leva sånt som vi lever. Men om vi har ett tillräckligt starkt önske om andra upplevelser än det som vi förväntar få, då måste vi göra något. Då måste vi verksätta något tiltak. Och tiltaket det kan vara att finna nya aktiviteter och finna nya sociala nätverk. Där får vi andra upplevelser. Men hvis ikke det hjelper, så kan vi jo kanskje undersøke effekten av rusmiddel. Hvis vi går med tankekaos, hvis vi går med ubehagsfølelse, hvis vi går med følelse av ikke å strekke til, og vi går, og vi har vært utsatt for opplevelser gjennom oppveksten, sånn at vi føler oss rimelig ubekvem i livet, så er det noen som sier til oss, ta en dose, jeg har noe som hjelper. Og så tar personen en dose. Det är ubehagligt att bli borta. Vill vi ha fler sådana doser? Vem är det som vill ha ubehag? Ingen. Alla vill ha behag. Och någon gång så brukar vi rusmedel i sån grad att vi utvecklar vanhet. För vi vill ha ubehag bort. Det, vi kan ju spöra oss, brukar vi rusmedel för att vi vill ha behag? Eller brukar vi rusmedel för att vi vill ha bort ubehag? I starten av en rusmiddelbruk, när vi brukar det på en avslappande måte. Ja, vi syns det var lite morsommare och det var lite lättare att sitta och prata i den gruppen där och ja, det var en kämpehumör. Att det kvart hvis vi fortsätter bruka det och utveckla hänget så blir vi sjuk när vi inte brukar det. Opioidbrukarna, de blir sjuk när de inte har opioid. Och när de fortsätter bruka det så är det för att få bort sjukdomen. Det är inte för att bli väldigt lycklig, men det är för att slippa vara olycklig. Vad är avhängighet i så måte? En tillstånd där en person ger så hög prioritet till enkelt elementer i adfärden sin att det förtränger annan adfärd som personen tidigare syntes av stor värde. En ungdom för exempel går på skolan, gör läxan, har som baktanke: jag ska bli flink på skolan, för jag ska bli flink på skolan så kommer jag in på den linje jag vill gå på videregående och så får jag mig en jobb och så tjänar jag pengar och så kan jag köpa mig ett fint hus och så får jag mig en fin kärest. Jag har en plan, jag har en strategi. Det är viktigt att göra läxan. Det är viktigt att komma hem till familjen och spisa kvällsmat och det är viktigt att kunna spisa middag. Så börjar personen bruka rusmedel. Så skifta det som är viktigt. Det mister fokus. Det som blir viktigt det är att skaffa sig rusmedel och att bruka rusmedel. Då har denna person kommit över i en tillstånd där han ger så hög prioritet till att skaffa och bruka rusmedel att det går ut över det som den personen tidigare syntes hade stor värde. Då skiftar han fokus. Och när rusmedelbruken får en sån form, då kan man se att personen har utvecklat det. Det var inledningen till de 3 olika perspektiven. Biologisk, psykologisk och sociokulturell perspektiv. Och då säger jag, vi har våra upplevelser i livet. Alla har sina upplevelser, för vi lever alla i en social kontext. Rusmedel, de modulerar, de påverkar de biologiska processerna som sker i hjärnan. Det är det som är rusen.
Och vi får gärna en så kallad akut ruseffekt och vi får en kronisk ruseffekt. Vi ser på kroniska rusmedelbrukare, om dem så ser vi typisk rusadfärd, typisk rusadfärd. Alltså den långvariga bruken av rusmedel har fört till närmast att hela adfärden har ändrat sig. Men vi kan ju spöra oss, är det rusmedlen i sig själv som har fört till den ändringen? Eller är det så att för att skaffa sig och bruka rusmedel så måste man färdas i ett annat miljö än man gjorde förr? Är det miljöpåvirkningar för att färdas i ett annat miljö som har gett en rusadfärd? Eller är det rusmedel? Se på detta bilden. Här har vi alltså, ser vi på nytt igen, den neuronen som står i kontakt med ett annat neuron. Och när vi har en ordinär upplevelse i livet som ger oss ett visst behag till att vara förnöjd i vardagen, ja, då får vi utskilt en viss mängd signalsubstanser. Och då har jag säkert hört om att dopamin är en sån central substans, signalsubstans. Vi får utskilt en viss mängd dopamin. Här är det de skulle gjort med 3 dopaminmolekyler. Det är ju antagligen miljoner, men jag har bara tänkt 3. Detta är normal status. Så har vi en rusmedelbrukare som sätter en dos, så påverkar de inkommande signalerna på en sån måte att de hämmande eller de negativa signalerna in här, den blir borta. Och då bötter detta systemet ut på med dopamin. Detta är rusupplevelsen. Det är behagsupplevelsen. Det är akkurat det samma som sker. Hvis vi går på en fin restaurang, eller hvis vi går på en restaurang som är en fin restaurang, men vi aner inte att detta är en fin restaurang, så går vi dit. Och så har vi nog några starka förväntningar om att maten ska smaka bra. Men så kommer vi in där, så får vi en fantastisk rätt. Wow! För en upplevelse. Där möttes det ut på med dopamin. Och så går vi en gång till på den samma restaurangen. Då har vi förväntningen att nu ska det vara lika god mat här. Men den dagen så var inte maten riktigt så god. Men han var egentligen god. Men han var inte så god. Vad har vi betalt för detta? Då får vi en dåligare upplevelse. Själv om maträtten var god. Men vi får en dåligare upplevelse än det vi förväntar av. Hvis det hadde kommet noen andre dit og spist middagen, så kanskje de sa, fantastisk. Vi har stadig sånne opplevelser. Når vi spiller et musikkstykke, når vi hører et musikkstykke som vi synes er veldig fint, så sier vi, det der må vi spille en gang til. Om vi har spilt det 20 ganger, så sier vi til kjæresten, du, hvis du spiller det en gang til, da knuser stemmen. Da har vi blitt så lei av det. Men det er jo samme musikkstykke. Men vi får forskjellige opplevelser. Det flyger flere ganger. Vi forventer helt andre tingene. Ikke sant? Og når vi får oss en kjæreste, så sier vi til kompisene, men jeg blir ikke med ut og drikke øl i dag. Jeg skal være med kjæresten. Og når det har gått noen måneder, du, jeg kommer allikevel å drikke øl. Da har kjæresten også mistet litt av krafta si til å gi oss det stimuli som skal til for at vi skal få rusopplevelsen av å være med kjæresten. Og kanskje blir det så ille at vi velger å skifte ut kjæresten. Noen gjør jo det. Men det er jo samme kjæresten. Og når vi får en matrett som vi synes er fantastisk, så slutter vi å spise den vi har spist noen gang. Og hvis vi får en matrett som vi ikke likte første gangen, så spiser vi den aldri om rett mer. Når vi bruker rusmidler, så får vi de fleste i starten fantastiske opplevelser. Men etter hvert så får de dårligere og dårligere opplevelser. De må øke dosen. Men de sier ikke. Jeg skifter deg ut. De vil bare ha større og større dosen. Veldig merkelig for meg. Da kommer vi til neste bilde. Når vi har brukt rusmidler over lang tid, så påvirker dette den neuronale strukturen. Og vi får en sliten, for å si det enkelt, og litt sånn, populistisk. Vi får en sliten neuronal struktur tilbake. Vi får en struktur som vi ikke kan levere. På tross av at vi tar dosen vår, så får vi ikke noe mer dopamin enn vi fikk av det vanlige livet vårt. Rusmiddelbrukerne
De tar alltså en dos för att komma i normal status. De tar en dos för att bli frisk. Och hvis de inte tar dosen sin, vad har de då i detta system? Mangel. De kommer över i en mangelstatus. Och då kan vi ju spela oss. Tror vi att det är lätt att bara sluta? Du måste bara sluta. Du har dålig vilja. Du har dålig moral. Så mycket sluta. Det är ju bara att sluta. Och nu har jag sagt till dig så många gånger att du måste sluta. Det är också du inte förstår det. Det som tidigare upplevdes som viktigt för reducerad belöningskraft efter vart lägre prioritet och motivation för att upprätthålla tidigare adfärd med reduceras när vi brukar rusmedel över tid. Hos enkelte, men inte hos alla, men hos enkelte. Och många ändrar av denna grund väsentliga komponenter i sin adfärd. De må skaffa sig rusmedel, eller så blir de syk. Det är det viktigaste av allt. De går inte till advokaten sin. De går inte på NAV-kontoret. De går inte till doktorn för de har fått dosen. Dosen är först det viktigaste av allt. Det är ett uttryck för att de uppfattar det som väldigt, väldigt viktigt. Vi måste skilja mellan avhängighet och rusmedelavhängighet. När vi brukar rusmedel, då tillför hjärnan ett yttre element. Vi tillför hjärnan rusmedelmolekyl som påverkar hjärnan. Hvis vi utvecklar spillavhängighet, ja, så blir vi ju också avhängiga. Varför i all världen går det an att bli avhängig av spilling när vi inte har något externt stoff som vi tillför? Så vi kan rätt och slett bli avhängiga av upplevelsen av spillingen. Vi blir avhängiga av upplevelsen av spillingen. Men när vi tillför rusmedel så har vi en yttre komponent som är en stark påverkare av neuronsystemet. Och den neuronala moduleringen som sker, den ger oss förståelse av varför vi får toleransutveckling och varför vi får abstinensplaga. Någon säger är för abstinens. Abstinens, det betyder frånvaro av ett eller annat. Frånvaro av. När en person är abstinent, då har han frånvaro av rusmedel. Men så uppfattar, men det att ha frånvaro av rusmedel, det gör ju sånt patienten blir sjuk. Och så har vi lärt oss den förståelsen av att abstinens, det betyder obehag. Men det betyder obehag som kommer på grund av frånvaro av rusmedel. Så när vi sätter en diagnos på en patient, så kan vi godt sette amfetaminavhengig, men abstinent. Men han har for tiden fravær av bruken av rusmiddel. Men vi forstår abstinens som plage. Og toleransutvikling, det er jo et uttrykk for at stoffdosen må stadig økes. Og så er det mange som sier, for å få samme opplevelse. Men det er bare tull. De får ikke samme opplevelse. Men de får tilnærmet samme opplevelse. De blir ikke like. De får ikke samme behagsopplevelsen. Men de må ha stor dose for å få bort ubehag. Større og større dose for å få bort ubehag. Og abstinensplagene, det er psykiske og fysisk ubehag. Som et resultat av at stoffdosen som skal påvirke nevronsystemet er nå i ferd med å bli mindre og mindre. De som henger øynene og åpner dem nå. Og disse abstinensplagene, de blir kraftigst etter opphør når vi slutter å bruke store doser. Og så er de kraftigst når vi har brukt veldig potente midler. Veldig potente midler. Alle dere har sikkert hørt om Exanor og Rivotril og Stesolid og Sobril. Benzodiazepiner, alle sammen, benzodiazepiner. En Exanor-dose på 0,5 milligram er like sterk som en Sobril-dose på 25 milligram. Det betyr at Exanor
är 50 gånger mer potent än solel. Inte sant? Det är 50 gånger mer potent. Och i rusmiljöer så är Exanor och Rivotril mycket mer eftersatta än solel och sesolid. Det ger en helt annan rusupplevelse för det är så högpotent. Heroin ger en helt annan rusupplevelse än morfin. För det är mycket mer potent. 10 gånger mer potent än morfin. Så olika stoffer har olika virkningskraft, olika potens. Så har jag en animationsfilm som heter Hjärna, ett flipperspel. Den ska jag hoppa över, men den ska jag sätta på i pausen. Så de som vill se den i pausen ska få se på den. Och nu lurer på hur lång tid jag har brukt, för jag har behov för 2 timmar till. Ja. Så det som jag då säger, det är att rusmedelbruken, den förer till en neuronal modulering. Den påverkar neuronsystemet vårt. Och det är förklaringen på varför vi får de reaktioner som vi får. Vi har fått ett påverkat neuronsystem. Det psykologiska perspektivet på avhängighet. Varför gör vi de valgen vi gör? Vi ser ju ofta att skulle ha gjort något annat än det jag gjorde. Jag drömt om 1000 nya vägar, men vaknade och valde det gamla. Det är det vi vanligtvis gör. Vi gör det vi alltid har gjort. Och det ska mycket till för att det ska förändras. Och vi spör ju ofta, varför är det så vanskeligt att förändras? Då kommer vi tillbaka till upplevelser. Alla lever i en social kontext. Och de utsätts för mellommänskliga upplevelser som ger oss erfaring av olika slag genom hela livet. Vi ändrar hela tiden erfaringsbanken vår och de erfaringen vi brukar när vi ska ta beslut. Goda upplevelser, den ger grundlag för god psykisk hälsa. När vi har god omsorg, när vi har trygghet, när vi har vänskap och när vi får anerkännelse. Där får vi god psykisk hälsa. Dålig upplevelse. Omsorgssvikt. Sexuell misshandling. Katastrofa. Krig. Det ger oss dålig psykisk hälsa. Vi kommer igen med PTSD. Alltså denna typen av upplevelser gör också något med neuronstrukturen vår. Lagrar sig och ligger. Och mangel på upplevelser. Det är kanske ingen här i salen som kan snacka kinesisk. För det har inte lärt det. Det är mangel på upplevelser av att snacka kinesisk. Och då förstår vi inte heller det kinesiska. Och då kan vi inte praktisera det kinesiska. Om vi inte kan det. Hvis vi växer upp och manglar i uppväxten vår empati, empatisk adfärd. Hur ska den som lever i ett mangel system på empati. Hur ska den personen utveckla empati? Lika lite antagligen som vi utvecklar kunskap om kinesiska, när vi inte bor i det kinesiska samhället. Så mangel på upplevelser, det ger mangel av värld. Så vi har 3 ting. Vi har positiva upplevelser, vi har negativa upplevelser och mangel på upplevelser. Och någon typ av upplevelser synes att den är mer manifeste och varje strukturer än andra upplevelser. Vi vaknar en morgon och så har vi drömt något och så tänker vi, åh den drömmen, den må jag huska för den ska jag fortälla. Så blir det eftermiddag. Vad var det jag drömte? Jag har inte stått att fortälla. Det har på en måte inte manifestert sig. Det har inte lagrat sig. Det har inte blivit strukturer som är bärare av information om drömmen. Men hvis vi fortäller drömmen till oss själva om morgon, då huskar vi om eftermiddag. Och hvis vi repeterar många gånger så huskar den ändå bättre. Och hvis vi repeterar samma ting, hvis vi ska gå på slack line första gången vi prövar, vi får det inte till. Inte snacka. Så övar vi 100 gånger, 1000 gånger, så kan vi gå på slack line. Då är det ett eller annat som har skett i hjärnan vår. Så gör så att vi kan korrigera och så kan vi gå på slack line. Men det kunde vi inte för. Och repetera, det förstärker någon signalvägar i hjärnan. Och när vi upplever som rusmedelavhängig person att vi att ta en dos, det var behagligt, så löser vi hela tiden obehagsproblemen med en ny dos. Bara en ny dos. Så lär vi oss
Det finns inte någon andra metod som är mer virksam än att ta en dos. Det lär oss. Det blir erfaringsbanken vår efter vart. Och då är det vanskeligt att lösa det på andra mått. För vi har inte erfaring i att lösa det på andra mått. Och när vi har tidigare erfaring, när jag hör, när jag går på kino, efter att jag har varit i djungeln 10 gånger och hört en löva bröla, så kommer jag en gång på kino och så hör jag en löva bröla. Tror du jag huskar att det var i djungeln då, när löva brölade? Ja. När en rusmiddelavhängig person ser en spröta eller ser en kompis som träcker upp en spröta, tror du han huskar upplevelsen av att sätta den heroin? Rimligt bra. Sånn at enkelte typer atferd, det kan aktivere gammel atferd, fordi at opplevelsen fra tidligere tider ligger lagret i hjernen, så kan vi aktivere. Akkurat som jeg sier, Napoleon med sin hær, og så husker dere noe mer. Det ligger lagret der. Og så fikk dere noen stikkord. Så tenkte dere på overalt når jeg dro. Mange opplever i enkelte perioder sterkt ubehag, sterk angst, psykiske spenninger og tankekaos. Og når de opplever at rusmidlene fjerner dette, det er ikke en uvesentlig opplevelse. Og hvis de ikke har andre metoder til å fjerne dette ubehaget, hvis dere ikke har andre metoder til å fjerne ubehaget, kanskje flere ville ta større doser, flere doser, hyppigere, enn det dere allerede gjør. Rusmiddelbruk kan på denne måten forstås som en måte å mestre følelsesmessig ubehag. Så snart man forsøker å slutte, aktiveres ubehaget, gjerne tydeligere og gjerne sterkere enn før. Da vil vi ha en ny dose. Akkurat som når vi blir sulten, så vil vi spise. I tilfelle der rusmiddelbruken oppleves som en vesentlig, eller som den eneste måten å redusere ubehag på, så blir gradvis erfaringen forsterket om at det ikke finnes noen annen måte som hjelper like godt eller bedre. Da er vi i en runde. Så det psykologiske perspektivet, personens opplevelse og erfaringer som fører til at den velger å bruke rusmidler, holder den etter hvert i et fast grep i rusmiddelbruken. Og avhengighetsbruk, fordi at vi skal stadig bruke. Hvis en person opereres på sykehuset, har et kirurgisk inngrep som uvilkårlig gir denne personen smerte, så får han morfin som smertelindring. Hvis denne morfinbruken fortsetter, ja, da blir personen avhengig, uansett årsak til bruken. Det er bruken som gjør han avhengig. Det er opplevelsen av bruken som gjør personen avhengig. Og da går det ikke an å si, ja, men jeg tar det på grunn av smerte. Ja, det gjorde du opprinnelig, men nå tar du det på grunn av avhengighet. Etter en stund. Vanskelig å komme av. Men jeg er ikke sånn som andre rusmiddelbrukere. Jeg har jo startet med dette på grunn av smerte. Ja, ja. Hadde de en psykisk smerte, de andre? Er det forskjell? Så den sosiokulturelle betraktningen. Den hevder at de sosiale og kulturelle forholdene som personen lever under hovedårsaken både til utviklingen og til opprettholdelse av avhengighet. Personer som utilpasset i det ordinære miljøet, mobbeoffer, manglende sosiale nettverk, ensomhet, oppsøker ofte det som de kaller for marginaliserte miljø. Et marginalisert miljø, det et miljø som foregår egentlig litt på siden de legale miljøene, de lovlige miljøene. I de marginaliserte miljøene, der er det mye kriminalitet, det er få som er i arbeid, der finnes penger, det florerer med penger, men det enkelte som har dem, og du tilegner de pengene på ulovlig vis. Og det høyt under taket. Her kan du godt bruke rusmidler. Og du kan få være langere i dette miljøet, men du skal gi meg noen penger også. Det er ikke bare du som får penger. Det dannes egen kultur i disse miljøene, de marginaliserte miljøene. Og noen oppsøker, eller de havner ved tilfelligheter i sånne miljøer.
Og så tilpasser de seg disse kravene I disse miljøene. Så blir de etter hvert gradvis en del av disse miljøene. Det et miljø som avviker fra legale, lovlige miljø. Andre verdinormer, ofte ulovlig kriminell aktivitet. Det redusert deltakelse I legale miljø. De ikke I jobb, mange av dem. Det økt grad av svart økonomi. De har egne sosiale nettverk. Og det en tydelig hierarkisk tilpasning I disse miljøene. Noen sjefene her. Og du sørger bare for å betale. Ellers vet du hvordan det går. Og ved å bli en del av et sånt miljø, så mister man kontakten med de legale miljøene. Og man knytter seg sterkere og sterkere til det illegale miljøet, til det marginaliserte miljøet, og blir gradvis en del av sånne miljøer. Og det blir vanskeligere og vanskeligere å komme ut av det. Og hvis man en rusmiddelbruker I et sånt miljø, så blir det I hvert fall ikke lettere å komme ut av rusmiddelbruken. Og der finnes en viss uniformering, for det nemlig sånn at en rusmiddelbruker I Tromsø, som kommer til Narvik, og som ikke I det hele tatt kjent I Narvik, det går ikke lang tid før han vet hvem som rusmiddelbruker I Narvik. Han finner miljøet med en gang. Men vi, som ikke vant til sånne miljøer, vi ser ikke det. Når vi kommer til Trondheim, ser ikke bruker. Men en rusmiddelbruker skjønner det med en gang. Ja, men da må det jo være noen signaler som oppfattes, som de kjenner igjen. Det må jo være noen koder som kan leses, bevisst eller ubevisst. Mange sier jo, jeg nødt til å flytte fra byen, for alle kjenner meg I byen, og jeg kjenner alle brukere I byen. Det går ikke an for meg å bli rusfri I denne byen. Ja, hvis du flytter til Trondheim, vil du da finne ut hvem som rusmiddelbrukere I Trondheim? Ja, det vil jeg ganske fort finne ut. Jeg tror du rusmiddelbrukere skjønner at du en rusmiddelbruker. Ja, hvorfor vil du da flytte? Det antagelig ikke noe poeng. Antagelig ikke. Gjenkjennelsesevnen skjer ved en forståelse av fellestrekk I språkkoder, I klæskoder, I generelle adferdskoder. Og innad I brukermiljøet utvikles ofte velartikulert forståelig språk som uttrykker makt, mens det språket utad oppleves som støtende og egentlig kanskje uforståelig. Men det gir mening I miljøet selv. Oppholdsstedene karakteristisk. De på sine steder. Det brukes mye trusler, og det brukes mye makt I disse miljøene. Men alle tilpasser seg. Og hvis du ikke klarer å tilpasse deg I det miljøet, så går det deg ille. Du nødt til å tilpasse deg. Selv schizofrene, som ikke klarer å tilpasse seg noe annet, de klarer å tilpasse seg kravene I rusmiljøet. Så tøff de kravene. Ellers har du ingenting å gjøre. Så det brukes mange rituelle elementer I dette. Og ved å knytte seg til disse miljøene, så taper man tilknytning til de andre. Jeg nødt til å gå litt fort fra. For at nå snakker vi om minutter. Sånn at det sosiokulturelle perspektivet på dette, det sier at forholdene som personen lever under, hovedårsaken til utvikling og opprettholdelse av rusmiddelavhengighet. Når du først kommer inn her, du kommer jo nesten ikke ut. Så vi tar dem I behandling. Og så skal vi behandle avhengigheten. Men vi skal sende pasienten tilbake til en boplass der alle sitter og skyter. Ja, det går sikkert bra med deg. Du har jo klart det så bra med som du har vært hos oss. Da skjønner vi egentlig at rammevilkårene som personen lever under har stor betydning for hvordan det går. Om det skal klare seg eller ikke. Det helt opplagt. I hvert fall for oss som jobber I felt. Så samlet så kan vi si at det biologiske perspektivet, det tar utgangspunkt I at det skjer en nevronal modulering som resultat av rusmiddelbruken. Og ikke minst, det skjer en nevronal modulering med bakgrunn I de opplevelsene som vi har I livet vårt. Og de opplevelsene forskjellige fra person til person. Og noen har fæle opplevelser.
og får en neuronal modulering som er årsak og som fører til sykdom og som fører til rusmiddelbruk. Og andre får det ikke. Og vi har dermed forskjellig erfaring, opplevelse. Vi har forskjellige erfaringsbanker å bruke når vi utsettes for en oppgave, når vi utsettes for en utfordring. Altså hvis vi hadde en ungdom som ble bedt om å holde et foredrag, og sa nei, tør ikke, kan ikke. Men så gjorde han det. Så klappet alle. Så ble han spurt en gang til. Ja, kanskje. Og så holdt han 5 foredrag, og så fikk han tommelen opp alle gangene. Da hadde han vokset litt. Fått tiltro. Jeg fikk seg faktisk. Så det hadde blitt hans erfaring. Det er ikke så fælt. Men så holdt han 5 foredrag til. Og så buet alle på de neste 5 foredragene. Hvordan reagerte han når man spurte han den 11. gangen om han skulle holde foredrag? Så vi ser hele tiden, så på en måte øyeblikkserfaringen vår med på å forme vår opplevelse av hva vi kan prestere. Hele tiden er det. Og det sosiokulturelle perspektivet, det forteller noe om at rammevilkåret er helt avgjørende for hvordan, om vi utvikler avhengighet, og om vi klarer å komme ut av den, eller om vi værer der. Og da stemmer det med den presentasjonen, som det siste bildet jeg hadde på forrige presentasjonen, at det er få sykdommer som vi kjenner til hva som hjelper. Det er det større diskrepansen mellom de tiltakene vi setter i verk, og hva vi burde sette i verk. Bolig er jo en av disse tingene. Samforståelse av alle disse 3 perspektivene. Man kan spørre seg, er det mulig at erfaring, læring og de inntrykkene vi får gjennom bestemte rammevilkår ikke gir neuronal modulering? Er det sannsynlig at det å oppleve en krig ikke påvirker oss? Er det sannsynlig at det ikke påvirker oss? Er det sannsynlig at å oppleve noe grusomt ikke påvirker oss? Nei, det er ikke sannsynlig. Fordi at enkelte blir jo faktisk syk resten av livet. Men ulikheten i betraktningen, enten vi tar den biologiske, det psykologiske eller det sosiokulturelle, den er knyttet til hvorvidt rusmidlene gir en egen effekt eller ikke. Og rusmidlene, de forandrer opplevelsen vår. Hvis vi har en opplevelse med og uten rusmidler, så får vi ulike opplevelser. Men hvis vi fikk servert den beste middagen i lag med kjæresten på en fin restaurant, og hvis vi fikk servert den samme middagen en gang vi var på fjellet, og vi hadde gått oss bort i tåka, og vi trodde at nå kommer vi faktisk til å dø, og vi fikk tilbud, ja, men spis bort denne middagen først. Fikk vi samme opplevelsen av maten da? Nei. Sånn at den situasjonen vi får en opplevelse i, den er helt avhengig av hvordan vi fortolker opplevelsen. Helt avgjørende for hvordan vi fortolker det. Så hvis jeg hører et løvebrøl på kino og et løvebrøl i jungelen, så fortolker jeg det helt forskjellig. Det viktigste med ulikheten i synspunkter, om det er den ene eller andre eller tredje, det viktigste med ulikheten i synspunkter på hvordan rusmiddelavhengighet utvikles og opprettholdes, er hvordan de ulike betraktningene leder til ulike tilnærminger. Jeg innleder med å si at hvis vi ga penicillin til alle som hadde infeksjon, så ble ikke alle friske. Hvis de hadde forskjellige infeksjoner. Og vi skjønner at de som utvikler avhengighet, de har ulike bakenforliggende opplevelser som har ført dem dit de er. Og da kan vi jo spørre oss, skal vi behandle alle på samme måte? Skal vi ha samme mål for behandlingen hos alle? Selvfølgelig skal vi ikke det. Har vi, det er en diskusjon, Vidar Hårvik i Marborg, hadde et innlegg som heter «Brukermedvirkning inn i idiotien». Sikkert noen som har sett det. Skal vi behandle alle likt,
Skal vi gi alle samme behandling? Vil alle bli friske hvis de får samme behandling? Skal vi behandle de med soppinfeksjon og virusinfeksjon likeledes som de vi behandler med bakteriell infeksjon? Ja, da blir de ikke friske. Skal vi behandle alle som har kreft på samme måte? Så blir i hvert fall ikke alle friske, og det blir de ikke uansett hvordan vi behandler. Skal vi behandle en med kreft som vi har sagt, vi har ikke sjanse til at du skal overleve? Vi har jo noe som heter palliativ behandling. Så sier vi at vi må behandle dem sånn at livet deres og hverdagen, så lenge de lever, blir så bra som mulig. Ja, så må vi kanskje behandle noen rusmiddelbrukere også. Vi kan ikke ha som mål at de skal bli rusfri, men vi må kanskje behandle dem sånn at de får bedre hverdag. Ja, den biologiske behandlingsstrategien, den er bakenforliggende tenkningen til den, gjør sånn at vi kan bruke, ha pasientene i LAR. Vi gir en substitusjonsbehandling, for vi forstår at ved å gi litt metadon, eller å gi litt buprenorfin, Subutex, Subuxone, og gi litt av dette, så gjenoppretter vi litt av de neuromodulære prosessene, neurologiske prosessene, som er ødelagt. Kanskje ødelagt, kanskje til og med ødelagt en gang for alle, men i hvert fall midlertidig ødelagt. I den psykologiske tilnærmingen så sier vi, Vi må lære pasienten å tenke på en annen måte, sånn at han kan løse problemene sine uten bruk av rusmidler. Helt supert, hvis vi klarer det. Så er det helt supert, og enkelte så klarer man det også. Men enkelte, de klarer ikke det, så noen har det bedre kanskje på metadon eller Subutex. Og noen, de kan komme seg helt ut av dette. Men alle, må jo bo under vilkår der det går an å bo. Alle må jo ha et sosialt nettverk. Og tar vi en pasient inn på en døgninstitusjon, og får pasienten til å være rusfri på døgninstitusjonen, ja, så klarer han det kanskje ikke. Når han kommer ut, skal sitte med kompisen som sitter og skyter stoff. Og hvis han skal øve seg på å være borte fra alkohol, så bruker jo enkelte pasienter, jeg jobber i Tromsø, så bruker jo enkelte pasienter, jeg skal gå på jernbanen, og vise at jeg klarer å holde meg. Da pleier jeg å si at på jernbanen, der går de som øver seg på å drikke øl, ikke på dem som øver seg på ikke å drikke øl. Altså, det kan ikke være lettere å ikke drikke øl når du ser alle andre sitte og drikke øl. Det er antagelig ikke smart å gå på jernbanen og få de stimuliene der, når du skal slutte å drikke øl. Det er antagelig smartere å gå en annen plass på Saga til en kafé, kanskje. Jeg skjønner at jeg skal være ferdig. Og da later jeg som at jeg ferdig. Selv om jeg ser det.